they can't also kill our possibility to imagine. Mitt navn Silje, kunsthistoriker, og I denne episoden skal du få lære om en av de mest utagerende og samfunnskritiske kunstretningene som finnes, nemlig Dadaismen. Hos Henie Onstad Kunstsenter like utenfor Oslo holdes det nå en stor utstilling med Dada-kunst. Og dette en retning innen kunst og litteratur som oppstod I Sveits omkring 1916, og som spredte seg videre til Tyskland, Frankrike og USA. Den sosiale og politiske konteksten for kunstnerne den gang, og de som stod bak oppstarten av Dadaismen viktig. For det jo også sånn at når det koker skikkelig I samfunnet, så koker det også skikkelig I kunsten. Midt I første verdenskrig, med et kontinent og et folk som stod overfor store politiske, økonomiske og kulturelle endringer, kom Dadaismen. Og retningen oppstod I Sveits på grunn av landets nøytralitet, som førte til at Sveits ble et samlingspunkt for flyktninger, kunstnere og anarkister fra forskjellige land. Flere av disse begynte å samle seg ved Cabaret Voltaire I Zürich, en kortlevende arena som ble en kombinasjon av et utested, litterærklubb, utstillingslokale og teatersal. Og som et resultat av en krig og en desperasjon, som en motreaksjon eller en anti-estetisk bevegelse, med lovløshet, samfunnskritikk og med en inspirasjon fra det ubevisste. Og de laget heller ikke kun billedkunst, de skrev også bøker, laget teater, grafisk design, laget offentlig arrangement, demonstrasjoner og selvsagt manifester. Noe av det kanskje mest spennende Dadaismen gjorde, og som virkelig skapte et brudd I kunsthistorien, mener jeg, og som var en viktig del av deres opprør, var det å bruke fabrikklagde gjenstander I forskjellige materialer, stille det ut og kalle det for kunst med stor K. Fordi hvem det som egentlig bestemmer hva som god og riktig kunst? Og målet til dadaistene var jo å sjokkere publikum med provoserende verk og tekster, og meg bekjent det få kunstretninger som har vært så politisk orientert, motivert, og så provoserende som dadaismen. Men hvorfor velger Henie Onstad å vise en sånn utstilling av disse dimensjonene med et så stort fokus på en bestemt periode og en tid I kunsthistorien? Og hvordan det politiske som de kunstnerne den gang stod oppe I, hvordan det relevant for oss I dag I Norge? Og hvordan stod det til med dadaismen I Norge den gang? Vi har snakket med en av kuratorene bak utstillingen. Hils på! I am Anna Maria Bresciani. I am curator at Henie Onstad Kunstsenter since 2013. I think this exhibition for the Norwegian audience is extremely important for various reasons. Even though Dada worked with cheap materials, like garbage and magazines and newspapers, these objects are completely museified, and by this I mean that they have entered museum collections and they are very hard to get. So the logistics, the negotiation of this exhibition is huge, and decided that if we were going to do a Dada exhibition, it was going to be big. Go big or go home? Yes, definitely. The field of contemporary art in Norway is very active, is very ambitious, and has a lot of possibilities. And I'm not only speaking in a Scandinavian context, in a European and also in a world context. Have freedom, they know it. We asked ourselves, do they know actually where cross-disciplinarity comes from in history? Have they had the chance to understand that Dada was irrational and absurd as an art history movement, properly because they were looking for freedom outside of a bourgeoisie, conventional, taboo, religious-driven society that was also creating war? So this is mainly done for the audience. Not only the historical exhibition, but we also have a very important side program. Kjente dadaister var Hanne Hock, Hans Arp, Man Ray, Max Ernst, Louis Aragon, Kurt Schwitters, André Breton og Paul Eluard. Noen mer kjent I historiebøkene enn andre, men en ting sikkert, det å få denne utstillingen på plass og gjøre den tilgjengelig for et norsk publikum, med alle verkene og mange innland, det ikke hverdagskost. Dette faktisk den første store Dada-utstillingen vist I Norge.
Og en annen ting som slår meg jo at denne utstillingen utrolig pedagogisk. Bare denne tidslinjen her bak meg her for eksempel, hvor det blant annet står kvinner fikk stemmerett, eller der borte står det Aftenposten fra et av deres opplag den gang. For me, it's very important to contextualize. And that is important because we do live in Norway. Dada did not exist in Norway at the time, but these were very important times for the artists that are in the game today, also locally. For denne utstillingen handler jo ikke bare om kunst, den handler jo også om tid, historie, politisk kontekst og alle de endringene som disse kunstnerne stod ovenfor. Både på et makronivå, men også på et kanskje personlig nivå. Mye skjedde rundt kvinners rettigheter, og mye skjedde politisk rundt stemmerett. Women artists at the time were questioning conventions and traditions, taboos, and their role in the family structure. And this piece from 1927 by Hannah Hosch, a German artist, explicitly tells you about the fears that these conventionalisms require of you. So it is, as you can see, a child face with a woman body, with a very stiff companion. And her face is enlarged by all these thoughts that are both imposed and also visceral. So it's a very beautiful combination between the imaginary, the rational, the irrational, and the dreamlike possibilities that one has to change structures. Before Dada da var Dada da. Arven etter Dadaismen sterk, og retningen har påvirket senere nytenkende og samfunnskritiske bevegelser, som fluxusbevegelsen og amerikansk popkunst på 1950- og 60-tallet. How did it end? Well, the group in Zurich is very much characterized by their performativity, that they were artists coming from theater, from cabaret, from puppetry. Some of these artists moved to Berlin. They went back to Berlin when war was over in 1917 and created a more political group. After Berlin, let's say that there is a group of artists which is interested in Dada in Paris. And in Paris, it is much more literary, I should say. They're much more engaged with poetry and with the word. But also Max Ernst, who is from Cologne, goes to Paris. And one thinks of Max Ernst as a surrealist, a person working with images that are much more tied to the representation of the unconscious, of dreams, of fantasies. But we have in the exhibition the proof that Max Ernst's first exhibition was a Dada exhibition. It was curated by André Breton. So it's very important because in 1924, Breton writes and publishes the Surrealist Manifesto. A manifesto that begins something like, they can't also kill our possibility to imagine. And their energy and their strength afterwards disseminates in many different movements, be it surrealism, or be it, for example, De Stijl in the Netherlands. So that is how in 1924, let's say, most of the artists by the time had engaged in their own practices, and instead of creating or desiring a community, because Dada was a community, they had already their own path. So Dada quietly, let's say, diffused into something else. So as a movement, it stopped. As an attitude, we could actually say that it continued. Takk for at du så på. Takk til alle som abonnerer på kunst.no, så gjør det mulig for oss å formidle kunst, Dadaismen og denne utstillingen. Og husk å følge oss på Instagram, YouTube og Facebook. Vi ses!